Hei, jeg heter Ingrid. Velkommen til kveldens debatt. Her er en liten appell for meg. Urettferdig. Det er urettferdig at du skal få sove lenge. Alle studenter synes det er slitsomt å komme på forelesning klokka 8 på morgenen. Selv om det betyr at jeg må stå opp klokka 5 for å rekke alle de medisinske prosedyrene. Urettferdig å bruke de andre sin læringstid på å bytte rom, når du bare kan krype opp trappa. Det er urettferdig at du skal få lengre tid og mer hjelp når det ikke ser ut som at du trenger det. Urettferdig at du skal ha hjemmeeksamen. Det er urettferdig om hele klassen må vente på deg fordi du går så mye saktere enn dem. Det er urettferdig at ikke resten av klassen kan gjøre det de vil på aktivitetsdagen fordi du også insisterer på å være med. Men er det rettferdig? Min kropp er bare annerledes. Den fungerer litt annerledes. Jeg er litt treg, litt svakere, bruker kanskje en rullestol. Men er det rett at jeg skal bli diskriminert, isolert, tilsidesatt på videregående og bachelor, var alt urettferdig. Alt var umulig. Ingen tilrettelegging. Ingen gikk. Mine vansker var et medisinsk problem. Det var meg det var noe galt med. Ikke trappa, eller døra, eller holdningene. Det var meg. Det var jeg som var problemet. Det var min kropp som var feil. Jeg står. Jeg offrer blod, svette og tårer og ganske mye viljestyrke. Pusha meg gjennom. Kommer til master. Og det var alt greit. Det var alt lett. Det var alt tilrettelagt. Ingen spørsmål. Bare svar. Klart vi skal inkludere. Klart du skal få fullføre. Klart vi tror på deg og din mulighet til å ta utdanning. Når jeg fikk studere på like vilkår, på mine vilkår, så gikk jeg fra drop-out til toppkarakter. Fordi sannheten er at løpet er rigget. Jeg begynner 100 meter bak startstreken. Med riktig tilrettelegging så står vi sammen. Starter på likt. For først da har vi like muligheter. For det er ikke urettferdighet. Det er tilrettelegging.